Ja, du har ikke det helt store handlingsrommet der. Ja, det er ikke noe. Ta den lengre bak også, så har du i hvert fall mye å gå på. Så det enda lengre bak, så har du mye å gå på. Bare vente på sykehuset. For han er jo, han er sikkert helt på slutten nå, tror jeg. Ja. Det hadde vært en bommert. Nei, du må ikke det, men det er jo, men det er jo kjekt da. Du har jo dem som starter baklengs i nullvind. Ja, du må springe bakover. Ai. Han hadde ikke helt løst når han satt fast. Ja. Dør han litt ut igjen. Han kom ikke ut. Nå har han vært litt mer og mer der, liksom. Thank you.
tanke, men vi tänker att starta ut nå strax. Det är inte säkert att det är starkt nog att bli hängande. Ja, den är grej. 5 minuter. Ja, det är högt tryck. Men vi tänker att starta om 5 minuter. Ja, det spörs.